Helt flammefest, forståelig nesten. Så han er en fast punching-ball for de fleste av oss. Han tåler nok en trøkk. Han kjente godt den der. Så litt frigjøring. Jon er ikke vant til å spare på kruttet heller. Vi må skifte ut den forstående nye. Dette er det vi kaller lette treff. Vi gjør oss en stor applaus til Arild Svendsen. Vi sier at vi vannet. Thank you.
I forgot to mention that Master John is one of the world's best masters. I say that because I have seen his performance not only today here, but in Dallas, Texas. I have seen maybe hundreds of demonstrations, but Master John, you are one of the best. Please give him a big hand.